Etter operasjonen så føler jeg at jeg kan være meg selv igjen. Jeg har hatt veldig mye ryggplager og vært veldig ukomfortabel med størrelsen på brystene mine. Jeg føler meg mye bedre fordi at hverdagen min har blitt lettere. Jeg har ikke noe vondt i ryggen lenger og har mye mer energi, sånn at jeg kan trene og være mer komfortabel med meg selv. De fleste kvinner som velger brystreduksjon, de gjør det fordi at de har store plager med smerte i nakke, rygg og skulder. Og de fleste har gått med plagene i årevis før en operasjon. Det å bli kvitt disse smertene og gå og bli helt smertefri som noen kan bli, det tror jeg utgjør en stor forandring for livet. Jeg opplevde de hos Aleris som veldig imøtekommende. De var veldig forståelsesfulle når jeg kom med problemet mitt, og jeg fikk teamet veldig raskt. Så ja, jeg har følt meg godt ivaretatt hele veien. Jeg kan ta kontakt med dem når som helst om jeg lurer på noe. Ved å komme til en konsultasjon kan vi vurdere om det er grunnlag for å utføre en brystreduksjon.